Det var en kjempeflørt. Det var en kjempeflørt. Det var en kjempeflørt. Jeg drev så hardt jeg trodde jeg skulle dø. Vers, det var en kjempeflørt. Jeg drev så hardt jeg trodde jeg skulle dø. Jeg drev så hardt at nabogutten mistet alle. Det var kjempeflørt. Det var en kjempeflørt. Jeg drev så hardt jeg trodde jeg skulle dø. Det var en kjempeflørt. Det var en kjempeflørt. Jeg drev så hardt jeg trodde jeg skulle dø. Det var en kjempeflørt. Det var en kjempeflørt. Jeg drev så hardt at nabogutten mistet lua. Det var en kjempeflørt. Det var en kjempeflørt. Det var en kjempeflørt. Jeg drev så hardt jeg trodde jeg skulle dø. Det var en kjempeflørt. Jeg drev så hardt jeg trodde jeg skulle dø. Jeg drev så hardt at nabogutten mistet lua. Det var kjempeflørt. Det var en kjempeflørt. Jeg drev så hardt jeg trodde jeg skulle dø. Det var en kjempeflørt. Det var en kjempeflørt. Jeg drev så hardt jeg trodde jeg skulle dø. Det var en kjempeflørt. Det var en kjempeflørt. Jeg drev så hardt at nabogutten mistet lua. Det var en kjempeflørt. Det var en kjempeflørt. Det var en kjempeflørt. Jeg drev så hardt jeg trodde jeg skulle dø. Det var en kjempeflørt. Jeg drev så hardt jeg trodde jeg skulle dø. Jeg drev så hardt at nabogutten mistet lua. Det var kjempeflørt. Det var en kjempeflørt. Jeg drev så hardt jeg trodde jeg skulle dø. Det var en kjempeflørt. Det var en kjempeflørt. Jeg drev så hardt jeg trodde jeg skulle dø. Det var en kjempeflørt. Det var en kjempeflørt. Jeg drev så hardt at nabogutten mistet lua. Det var en kjempeflørt. Det var en kjempeflørt. Det var en kjempeflørt. Jeg drev så hardt jeg trodde jeg skulle dø. Det var en kjempeflørt. Jeg drev så hardt jeg trodde jeg skulle dø. Jeg drev så hardt at nabogutten mistet lua. Det var kjempeflørt. Det var en kjempeflørt. Jeg drev så hardt jeg trodde jeg skulle dø. Det var en kjempeflørt. Det var en kjempeflørt. Jeg drev så hardt jeg trodde jeg skulle dø. Det var en kjempeflørt. Det var en kjempeflørt. Jeg drev så hardt at nabogutten mistet lua. Det var en kjempeflørt. Det var en kjempeflørt. Det var en kjempeflørt. Jeg drev så hardt jeg trodde jeg skulle dø. Det var en kjempeflørt. Jeg drev så hardt jeg trodde jeg skulle dø. Jeg drev så hardt at nabogutten mistet lua. Det var kjempeflørt. Det var en kjempeflørt. Jeg drev så hardt jeg trodde jeg skulle dø. Det var en kjempeflørt. Det var en kjempeflørt. Jeg drev så hardt jeg trodde jeg skulle dø. Det var en kjempeflørt. Det var en kjempeflørt. Jeg drev så hardt at nabogutten mistet lua. Det var en kjempeflørt. Det var en kjempeflørt. Det var en kjempeflørt. Jeg drev så hardt jeg trodde jeg skulle dø. Det var en kjempeflørt. Jeg drev så hardt jeg trodde jeg skulle dø. Jeg drev så hardt at nabogutten mistet lua. Det var kjempeflørt. Det var en kjempeflørt. Jeg drev så hardt jeg trodde jeg skulle dø. Det var en kjempeflørt. Det var en kjempeflørt. Jeg drev så hardt jeg trodde jeg skulle dø. Det var en kjempeflørt. Det var en kjempeflørt. Jeg drev så hardt at nabogutten mistet lua.